Jeg sa ikke, da blir det en times straffeksersis. Det er koselig, ja. Det er koselig å få gjennomfiske av de gamle reglene. Jakt! Da står vi i vakt. Skal du gå rett inn fra støvelspisen opp gjennom geværløpet? Vi står her og sikler, jo menneske. Gjør jeg? Hold kjeft når jeg snakker til den pakket. Selv erfar at jeg har et godt tak rundt geværpipen med de der gullerøstene de har til fingre. På aksjer! Herregud, hva er det de gjør da, menneske? Jo, altså, jeg tar godt kak rundt geværpipa, og så fører jeg geværet raskt resolutt over på motsatt side, og tar et godt grep under kolben med gullrøttene, og så fører jeg geværet raskt opp i hvilestilling på venstre skulder med kolben i hoftehøyde, venstre arm bøyd og høyre strukket og ført tilbake i hvilestilling. Ja, vakt! Retning høyre! Hæ? Jeg sa høyre! Venstre om! En gang til. Venstre om! Jeg prøver igjen. Helt om! Nei, det går ikke, det. For siste gang, helt om! Ved foten! På stedet! Vi! Vi! Lenger! Tager! Lenger! Tager! Lenger! Tager! Lenger! Tager! Lenger! Idiot! Jeg sa tager, ikke lenger! 1-0 til sjøsanten! At lille sjøstekning! Når man søker dekning, skal armene være strake langs kroppen, og helene, de skal ned i bakken. Ned med! Hele høyre! Reis opp! Søk dekning! Nå kommer du! Arma, huet og høyre! Klar for åling! Sett i gang! Åh! Ned med revene, menneske! Reis opp! Gjør klar for ildgivning! Ned i knestående! Ta ladegrep! Over til venstre med geværet! Retning i naturvognen, avstand 200 meter. Leian, fyr! 2496 står på dette gamet her. Vet du hva? Det er det samme nummeret som sto på et lokomotiv, som sto på spor 16 i Litsav, og som skulle til Putin for å bli reparert. Hvis det viste seg det, at han, lokomotivføreren, hadde ikke finnet opp kruttet. Hva i heiteste? Ja, det finnes sånne folk, selvsagt. Det er ikke mange andre, men det finnes. Og det var stasjonsmesteren oppmerksom på. Så han tok med seg lokomotivføreren inn på kontoret, og så sa han omtrent følgende til den. Nå skal du kjøre et lokomotiv til reparasjon i Putin, men så tjukk som du er i huet, så kommer ikke du til å huske nummeret på lokomotivet. Og hvis jeg skriver opp på en lapp for deg, så kommer du til å somle bort den, din surrebok. Så her skal du få et system av meg som er helt pålitelig, og som gjør at du ikke kan glemme nummeret. Altså, nummeret på lokomotivet, det er 2496. Altså på geværet her, 2496. Og det begynner med to, og det totallet, det må du pine at du ikke glemmer, for da rakner hele systemet. Altså, du tar første tall to, altså to ganger for å komme frem til neste tall. Og to ganger to, hva er det? Jo, fire. Da har vi et totall og et firetall, og det gikk jo fort, ikke sant? Og da er vi alt halvveis. Men så er det tredje tallet, det er ikke så lett. Ikke kan du legge sammen de to første, for det blir 2 pluss 4 er 6. Og ikke kan du multiplisere, for det blir 2 ganger 4 er 8, og enda så mangler du 1 for å komme frem til 9. Nei, du må gjøre sånn at du tar summen av de to første. 2 pluss 4 er 6, og så multipliserer du med det andre av de første to siffra, altså med 4. 4 ganger 6 er 24. Og så må du dividere med det første av de to siffra, altså med 2, og 24 delt på 2, det er 12. Og så trekker du fra 3. Og at du trekker fra 3, det er så lett å huske på, for det er det tredje tallet vi skal frem til, og hvis man bare tenker sånn, så er det jo så forbannet enkelt. Altså 3 fra 12, det er 9. Ikke sant? Og så tar vi og legger sammen de tre siffrene vi nå har. 2 pluss 4 pluss 9, det er 15. Og så trekker vi fra det tredje tallet som vi alt har, 9. Og 9 fra 15, hva er det? Det er 6. Og hvis den bare kan dette systemet, så glemmer den det aldri. Ja, det er ikke dårlig, men det er sant. Sykebåret! Ja, og for å bli ferdig med denne historien, så viste det seg det at lokomotivføreren, han var dummere enn noen kunne ane han. Han rota med alle tallene, og så dividerte han alle siffra med 24, fordi at kjæringen hans hadde Jebelstadien 24. Så for alt jeg vet, så står nok lokomotiv nummer 2496 på spor 16. dag i dag. Det var det.
du får ta deg 5 minutter her nå, Arve Oppsal. Ja. Han trenger det, vet du. Lene Sveik, rett fra teater. Du blir oppbussen, ja? Ja, han blir det, jeg må innrømme det. Rett fra teater, du var ferdig der for cirka et kvarter siden. Ja. Rett opp her. Ja, noe sånt. Og det er slutt for i kveld. Ja, får nesten si det vel. Nå har du holdt på i 40 år med å få folk til å le, og det har de jo greid hele veien. De har jo ledt seg skakke. Blir ikke du lei av dette her? Nei, en gjør ikke det når en er komiker, vet du. Det er jo det som er det essensielle, at folk ler når en er komiker, for ellers har du veldig mislykket, altså, det må jeg si. Jeg har jo det morsomt selv hele veien nå. Ja, jeg har det. Jeg må innrømme det. Nå, vet du, det tok jo 20 år før jeg liksom ble anerkjent komiker, da. Og det er lang læretid. I dag vil ikke ungdommen gå i lære en gang for dårlig betaling. Det hadde jo vi helt til ble kjent da, og ble kjendis. Ja, hva var det som gjorde at du virkelig ble kjent? Jeg vet ikke hva jeg skal si. Ble du plutselig morsom? Nei, jeg synes selv at jeg hadde vært morsom bestandig, men det tok litt tid, lenger tid med folk, altså. Og ustanselig har det vært full mann, eller du har fortalt grove historier, full mann. Full mann, ja. Ja. Jeg er vel Norges fulleste mann, jeg, egentlig. Snakker til dem og hører, snakker til dem, ikke sant, da, jeg. Altså, nå må vi ta dette her helt matematisk, ikke sant? Altså, whisky inneholder 48%, det er enig. Ja, det er jeg, det er jeg. Enig. Ja, det er jeg, enig. Han er enig, ja. Og så må vi finne promillen. Og da flytter vi bare 0,2 plasser, altså 0,48, altså. Ja, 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 ja. Hva synes du egentlig selv om å fremstille denne fulle mannen? Jo, jeg må jo si at jeg synes det er ganske artig, fordi at folk ler jo egentlig av seg selv. Så oppdager de hvordan de virkelig ser ut når de er fulle, altså. Og det har jo jeg vært veldig flink til nå. Og ja, og i fremtiden, altså. Men er ikke du egentlig ganske forsiktig selv med det sterke? Jeg går for å være Norges offisiell avholdsmann. Det er jeg ikke, det må jeg innrømme. Det er nok så enerverende når man kommer til selskap, da. Spør om man ikke skal ha en solo eller en selfie, så da vil jeg gjerne ha noe annet, da. Det må jeg innrømme. Synes du det er like, lett forresten å få folk til å le i dag som før? Ja, det spørs bare om du har godt nok stoff. Vet du, det vi mangler i dag, det er jo gode skribenter, det. I revy i hvert fall, så er det jo sånn, dessverre. Du er vel forresten blant en av de få, tror jeg, som sier at du først og fremst er revyskuespiller. Ja, det stemmer det. Jeg synes det, og når jeg tenker på den utviklingen som revy har hatt i Norge, så er det jo tragisk at det ikke er noe rekruttering. Men det kommer jo av det at revy er et privat foretagende, og så satser de altså på det som de kan selge. De skal jo selge en vare. Og hvilke folk kjøper varen, så er det en konkurs, altså. Det er ikke noe med det. Ja, men det blir ikke verst å spille en sånn svær, dominerende hovedrolle som du nå gjør på scenen? Nei, da, det er veldig moro. Det har jo vært heldig. Alle komikere har jo liksom drømmer. Jeg har jo fått gjøre Doolittle i My Fair Lady, blant annet. Og jeg har gjort Kirketjener Evensen i Barndåben, og stort mer kan vi livet ikke forlange. For å være gøy. Jeg har fått lov til å spille seriøst teater også. Og så er det disse vitsene dine, mer og mindre grove vitser. Folk begynner å le med, før du begynner. Hva er det for noe med deg? Du ser ikke så forferdelig morsom ut, sånn fra naturens side. Jeg synes det. Synes du selv at du har et rart utseende? Nei, jo, hvis jeg tar av meg lua, så har jeg noe det ansvaret at nå er jeg plekt på hår på grunn av sveik, men jeg er jo stort sett almindelig, kanskje, men jeg har jo hatt den evnen til å kunne fortelle historier. Synes du det er lett? Ja, jeg synes det er lett. For meg faller det helt naturlig. Ja, la oss få høre, da. Ja, det må bli en grov en, da, for jeg går jo for å være så folkelig. Romantikk er jo så rare greier, og det var et par som hadde vært forlovet i 40 år, og hadde vært på dans, og gikk hjem og grev sommernatta, og han hang som en stor gul ost, og gikk det ikke bedre enn at han greide ikke å styre seg, så han satt i jenta opp mot et gjerde og satt i gang, og så sa han, du Ragnhild, sa han, du er like sprek som du var for 40 år siden, du. Og ja, sa Ragnhild, men så hadde de ikke elektriske gjerder heller den gangen. Nå er det min tur. For jeg skal si deg at jeg skal fortelle en historie. Eller et eventyr, om du vil, for det var for lenge siden. Det var faktisk akkurat 2,5 år siden at 2 programledere plassertes på plakaten.
Og det er det nå snipp snopp snute for. Hva er det? Ja, men før vi da runder av det, så har jeg da for første gang lovet meg selv at jeg skal synge en sang for Åse. Er det sant? Ja. Ikke se så på meg. Må jeg høre på det? Ja, jeg ser at alle her i Kringkastingen skal opptre selv. Det blir ikke jobb for oss andre. Nei, det er riktig. Jeg skal spare både deg og seerne for dette her. Også. Og det var bare en trussel også. Bare en trussel. Ja, vel. Han er enig. Ja, men da sier vi uten Frank sang. Takk for i kveld.